alle barn! Håper dere har det bra hjemme i disse koronatider. I og med at dere sitter hjemme og dere ikke får blitt med til moskeen, så har vi tenkt å ta med moskeen hjem til deg. Og vi har laget et skikkelig, skikkelig kult program som vi håper dere kommer til å nyte og synes er gøy. Vi kommer til å ha fortellinger, vi kommer til å ha aktiviteter, og så kommer vi til å ha innslag og innspill fra dere. Så hvis dere følger godt med, så kan dere få vært med på det vi gjør. Vi kommer til å begynne dagen med en skikkelig, skikkelig fin fortelling. Så jeg håper at dere spisser ører, setter dere ned, fokuserer. For det kan hende det kommer noen spørsmål som dere må svare på senere. Bli med inn! Assalamu alaikum, kjære barn. I dag så skal vi snakke om viktigheten av ramadan og hvordan vi skal ta imot denne fantastiske måneden. Og hvordan vi skal lære av denne måneden. Fordi denne måneden er full av nåde og velsignelser fra Allah subhanahu wa ta'ala. Dette er måneden hvor Koran, vår fantastiske bok, har blitt åpenbart. Så derfor er det veldig viktig at vi i løpet av denne måneden tar et lite oppgjør med oss selv på hvordan vi skal bli bedre muslimer. Og som dere vet, Gud sier at han åpner portene sine til paradiset og nåde og velsignelser og tilgivelse i denne fantastiske måneden. Og særlig dua har blitt prioritert. Og Gud sier at i denne måneden så ønsker jeg at mine tjenere skal gjøre dua til meg. For å fortelle dere viktigheten av dua, så har jeg lyst til å dele en fortelling med dere. Denne fortellingen er helt fantastisk, og den forteller at vi må aldri slutte å gjøre dua. Det var en gang en veldig, veldig anerkjent lege som het Ishan. Og denne legen, som også var nevrokirurg, var veldig kjent og reiste veldig mye, og det var veldig vanskelig å få time hos han, og veldig opptatt lege. En gang så fløy han, og det flyet fikk problemer, og det flyet måtte nødlande på et lite øde flyplass. Når flyet landa, så spurte han kapteinen at hva er det som er problemet med flyet, og hvor lang tid vil det ta til flyet fikser seg. Og kapteinen sa at det er veldig vanskelig å si, men det kan ta opp til 12 timer. Men denne legen, Ishan, som han het, måtte være et sted om ca. 6 timer, og han sa at hva skal jeg gjøre da? Og da fikk han beskjed, kanskje kunne han kjøre bil, og han gjorde det, og tok med seg en sjåfør for å kjøre. Været var veldig fryktelig, det regnet, det var torden, det var veldig vanskelig å kjøre bil, og vindusviskeren bare gikk hele tiden, ikke sant? Dere vet hvordan det er når det regner masse. Og de kom til et øde sted, og så ble det masse gjørme, og bilen satte seg fast i gjørma. Og de var helt overrasket, liksom, hva skal vi gjøre nå? Men de så et stykke unna, så så de at det var et hus, og det var lys inne i huset. Og de tenkte at kanskje vi kan gå og søke ly i dette huset, mens været blir bedre. Så de dro til huset, og så banket de på. Bank, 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 bank. Og på andre siden av døra så var det en gammel dame som åpnet. Og hun sa, kjære fremmede, hva kan jeg gjøre for dere? Og de fortalte henne at de var på vei til et sted, og at de ville søke ly mens været ble bedre. Og hun, damen, var veldig gjestfri og lot dem komme inn, og de fikk mat, og de fikk også mulighet til å be. Og mens de var i huset, så de at denne damen drev og tok seg av et lite barn som så veldig syk ut, og han lå på senga. Og etter å ha spist, etter å ha fått komme seg til rette, så spurte denne legen at tusen hjertelig takk for alt, men hva er det som er galt med dette barnet? Og den gamle damen fortalte at foreldrene til denne gutten er gått bort, og jeg er bestemoren til dette barnet. Og dette barnet har et uhelbredelig sykdom som vi prøver å få time for å dra til en spesialist. Og han spesialisten er veldig, veldig vanskelig å få tak i, og det er veldig lange køer for å få en time hos han. Og vi har søkt om timen, vi har fått over 6 måneders ventetid, og det er veldig vanskelig for meg, som en gammel bestemor, å reise med til barnet. Så jeg har bare gjort masse dua, og gang på gang prøvd å finne en løsning til det. Så spør denne legen, Ishan, kan du fortelle meg hva denne spesialisten heter? Kanskje jeg kjenner han, og kanskje jeg kan hjelpe dere på noen måter? Så sier gamle damen at denne spesialisten heter Ishan. Og når denne
legen hører dette, så begynner han å gråte. Han begynner å gråte for hvordan Gud gjennom, og først så ble flyet hans, måtte nødlande et sted, og så måtte han ta en bil og kjøre og gått gjennom alle disse vanskelighetene for nettopp å komme fram til dette huset. Det er sånn Gud har sendt han gjennom forskjellige faser, slik at duaen til denne gamle damen blir oppfylt. Subhanallah, det er helt fantastisk hvordan Gud jobber. Og det var sånn Gud sendte denne spesialisten direkte hjem til denne gamle damen. Og det hun kun gjorde var dua. Og dermed så må vi aldri undervurdere dua. Og denne legen så på barnet og fortalte hva som er problemet, og sa at jeg skal følge det opp, og han skulle hjelpe det barnet. Kjære barn, der ser dere hvor viktig det er å gjøre dua i denne fantastiske måneden, som er full av nåde og velsignelser. Og vi må gjøre dua for våre syke, for våre eldre, og også for de som har forlatt denne verden, og alle andre mennesker som har det tøft. Og denne måneden er så full av velsignelser og så full av nåde at profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam har en beretning hvor han sier at hvis mennesket visste hvor nåderik og velsignelsesrik Ramadan er, så skulle de ønske at det varte hele året. Så med det ønsker jeg å si lykke til. Håper du har en velsignet Ramadan. Ta vare på dine nære og kjære. Vi ses. Wow! Hva synes dere om den fortellingen da? Var den bra? Var den morsom? Eller var den lærerik? Jeg håper at den var alle tre, for jeg føler at den var det. Og så kan dere tenke litt på hvordan kan dere bruke det dere hørte i deres hverdag. Hvordan kan vi ta lærdom av det vi hørte nå? Tenk på det, og fortell deres mor eller far eller lillebror eller storebror eller lillesøster eller storesøster om hvordan dere kan bruke det dere lærte i dag i deres hverdag. Neste ting vi skal se på, det er en aktivitet. Og her vil jeg at dere skal strekke dere ordentlig ut og gjøre dere klare for noe skikkelig gøy. Og kanskje til og med dere kan prøve dette hjemme. La oss se hva vi har. Salam alaikum alle sammen. I dag skal vi lage en banner. Dette trenger dere. Dere trenger flere farga ark. Dere trenger en mal på en trekant. Dette har jeg tegnet selv, men dere finner en mal på linken under videoen. I linken under videoen. Dere kommer til å trenge noe å skrive med, blyant, penn eller tusj, og noe å klippe med. Jeg kommer også til å bruke en hullemaskin etterpå, og en snor å feste de ulike bitene på, og noe lærertyggis for å feste hele banneren på veggen. Det vi gjør nå er å hente den trekanten og sette den på en måte på arket som gjør at dere får mest mulig ut av arket. Jeg kanskje snur den, setter den sånn, gjør det sånn. Jeg vet ikke om det blir tydelig nå med den tusjen. Og så sånn. Dere kan også ha flere ark under hverandre og holde dem godt sammen når dere klipper. Oi. Oi. Sånn at dere klipper fortere. Sånn. Og da starter vi klippinga. Så er det veldig viktig å huske at dere kan alltid spørre foreldrene deres om hjelp dersom dere trenger hjelp med å klippe. Eller av deres eldste eller eldre søsken. Og
Slik fikk vi tre konter ut fra en av fire ark. Farget av fire ark. Dette kan dere legge til side og bruke i senere prosjekter. Jeg har da allerede klippet noen trekanter for å spare litt tid, og skrevet på dem. Fordi slik jeg har tenkt, så kommer jeg til å ville pynte med Ramadan Kerim på blandet. Sånn, eller Ramadan Mubarak. Jeg starter med ordet Ramadan. Det jeg kan gjøre nå er å bruke tusj. Og tusje over for å gjøre bokstavene mer synlige. Dere kan også bruke klistermerker. Dere kan også klippe andre små ark. Jeg vet ikke om dere ser at det står en R her, og lime dem på banneren. Dere kan klippe sirkler, rundinger. Bruke klistermerke for eksempel, men jeg har lyst til å skrive for hånd. Sånn, da har jeg fått skrevet begge ordene på alle de papirstikkene her. Nå kan vi hente en snor og prøve å sette den på. Det vi gjør da, er at vi bruker rullemaskinen. Vi setter trekanten slik at vi er sikre på at begge kantene her stikker ut, som dere ser. Og huller. Så skal jeg hulle alle sammen. Sette hull i alle sammen. Og tre snoren gjennom dem. Sånn. Hvis dere opplever at det er litt vanskelig å tre snoren gjennom, så er det bare å teipe enden her med litt teip. Så blir det enklere for dere. Sånn! Da er jeg ferdig. Jeg har skrevet alle bokstavene. Jeg har tredd inn snoren, og jeg har festet dem opp med læretyggis. Dere kan også prøve å feste dem opp med teip. Det fester seg kanskje ikke særlig godt, men det kan dere prøve. Dere kan prøve forskjellige farger, forskjellige former, dere kan skrive forskjellige ting, og dere kan gjøre det på ulike måter. Så det er bare å la fantasien slippe løs. Wow! For en aktivitet, altså! Den var skikkelig kul, veldig artig. Og husk, dette er noe dere kan få til hjemme. Så hvis dere er interessert i hvordan dette gjøres, så kan dere finne malen til aktiviteten i linken under. Neste innslag, det er noe dere har sendt til oss. La oss... Er dere klare? Er dere klare? Er dere virkelig klare? Jeg vil høre dere si ja! Kom igjen, en gang til. Ja! La oss se på hva dere har sendt oss. Assalamu alaikum. Nå skal jeg lese opp 14 masul, som er Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Bibi Fatwa til Zahra, assalamu alaiha, Hazrat Imam Ali alaihi salam, Hazrat Imam Hassan alaihi salam, Hazrat Imam Hussein alaihi salam, Hazrat Imam Zainul Abidin alaihi salam, Hazrat Imam Muhammad Bakir alaihi salam, Hazrat Imam Jafar Sadiq alaihi salam, Hazrat Imam Nusel Kazim alaihi salam, Hazrat Imam Ali Reza alaihi salam, Hazrat Imam Muhammad Taqi alaihi salam, Hazrat Imam Ali Hakki alaihi salam, Hazrat Imam Hasan Askari alaihi salam, Hazrat Imam Hadi Ajrallahu ta'ala fawzu sharif. Også nå skal jeg lese dua for deg. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kulli waliyika lawjati min hasan. Salawatuka alaihi wa ala abahe. Fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a. Waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasira. Wa dhalilan wa aina hatta tuskanahu wa dhakara tawwa. Wa tumatiyahu fiha tawila. Tusen takk for et kjempeflott innlegg. Jeg synes det var skikkelig bra. Du er ordentlig flink, altså. Det må jeg si. Synes ikke dere det? Jeg håper dere synes det. Les en salawat for dette fantastiske innlegget. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Som dere vet, så ble Koranen åpenbart i måneden Ramadan.
I den sammenheng så tenker vi å avslutte hver episode med et lite kapittel fra Koranen, altså en sura. I dag kommer vi til å lese Suratun Nas. Det er den siste suraen i Koranen, og det er sikkert mange av dere som kan den utenat. Jeg kommer til å lese treigt, slik at dere kan lese med meg. Og hvis dere kan den utenat, prøv å lese uten å åpne Koranen. Vi starter alltid med A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس Sadaqallahul aliyul azim. Oi! Og det var alt vi hadde for denne gang. Vi håper dere likte det dere så. Og hvis dere gjorde det, så vil vi gjerne at dere skal fortelle en venn. Abonner på kanalen til moskeen. Så ses vi igjen i morgen. Ha det bra!